Ikke noe knussel, sa Emil da han kysset prestefrua. Mor, kommer de ikke snart? De kommer snart, Veslida. Vi har bare litt vi skal ordne først. Akk, akk, snart har vi huset fullt av gjester. På Katthult, i Lønneberget, der han Emil bodde, vet du? Der var det selskap en søndag like før jul. Og alle fra Lønneberget, både store og små, var budne. Vil dere bli med meg og stelle sånn til gjestebud? Til selskapet. Hør her, unger! Dere skal bade før gjestene kommer. Ungene på Katthult skal ingen kunne kalle for møkkasabber. Du må hjelpe oss å stelle oss dem til badet. Det der er fattige barn som bor på fattige huset. Vi som skal ha selskap må gi dem melk. Mor, kommer de ikke snart? De kommer snart, Veslida. Vi har bare litt vi skal ordne først. Akk, akk, snart har vi huset fullt av gjester. Jeg og Anton skal snekre sammen en benk, så gjestene får et sted å sitte. Så lange i tøveren. De skal jo ikke ha noe fliser i baken. Prøv på nytt, du. For det ble ikke helt riktig. Det der blir bra. Takk. Et ekstra bord trenger vi i dag. Kan du gi meg saga så jeg kan sage til noen planker? Akkurat. Det var nettopp den jeg skulle ha. Den nye grautfatet er nesten ferdig. Jeg trenger bare en plass til å runde kantene. Akkurat. Det var nettopp den jeg skulle ha. Nå trenger jeg slegga. Jeg holder på med å rette til meiene på slea. Det der blir bra, takk. Jeg kommer til å trenge hammeren når jeg gjør i stand gjerdet. Det der blir bra, takk. Jeg skal hule trauet til mor Alma, så gi meg treklubba og stemmjerne. Det der blir bra, takk. Nå skal jeg ha ei tvinge. Jeg har limt sammen hattehylla. Der kommer det til å henge uorvelig med klær. Det der blir bra, takk. Galt med komfurluka igjen. Jeg trenger fil. Åssen tror du det ville gå om jeg brukte den der? Takk skal du ha. Jeg må måke snøen godt vekk foran stallen, så alle gjestesleene får plass. Gi meg skuffa, er du snill. Takk skal du ha.
Jeg skal spikke til håndtak på ny spekefjell. Kan du gi meg slidekniven? Takk skal du ha. Jeg kommer til å trenge hammeren når jeg gjør i stand gjerdet. Det der blir bra, takk. Det er glatt ved brønnen. Jeg må gå over isen som jeg kan gli på. Kan du rekke meg slegga? Akkurat! Det var nettopp den jeg skulle ha. Jeg trenger tvinga. Ma akkurat. Det var nettopp den jeg skulle ha. Jeg skal høvle til noen planker til båsen. Det der blir bra. Takk. Galt med komfurluka igjen. Hør her, unger. Dere skal bade før gjestene kommer. Ungene på Kattull skal ingen kunne kalle for møkkasabber. Det lukter så godt her inne av god mat. Mors berømte pølse. Den liker kråkerøen. Der ligger brødet. Flesket må ligge salt, ellers blir det harskt. Og presten liker salt flesk. Blodpudding lager mor og Lina av grisehoda. Far er så glad i blodpudding, med stekt flesk og hvit saus. Rakt skinke fra grisen vi slaktet her nå i høst. Den var kjempestor. Knekkebrød med smør og ost er veldig godt. Her har vi bringebærsaft. Her har vi bringebærsaft og ingefærpæra, suragurk og jordbærsyltetøy. Hør her, unger! Hjelp meg med å fange veden som Alfred hugger. Du kan styre med piltastene.
Hør her, unger! Dere skal bade før gjestene... Vi har ikke tid til snøballkrig nå. Vi skal bade først. Fattig mann står på strand, strekker ut en liten hand. Får jeg noe i min hand, skal du få ride på et gullesel. Kuene må melkes. Hjelp Ida å holde takten. Bruk den store tassen på datamaskinen. Ja, akkurat sånn, ja. Nå kan tiggebarna få melk. De venter på tunet. Hør her, unger! Gjete hjem og gjete vekk, gjete langt fra bekken. Kål fikk jeg da jeg kom hjem, kål fikk jeg i sekken. Melken den var gul og blå, osten fikk jeg lite på, smøret smaker jeg aldri. Tusseluller i jul, kok gryten god og full. Det kommer tre sultne karer. Den ene er halt, den andre er blind, den tredje har øyne som skåler. Salamiskramiso, se med deg, se med då, extra lara, kari, sara, hekk, vekk, villingsekk, ut med deg! Nå skal vi hente vann. Hjelp meg å sveive opp bøtta. Hold takten med den store tasten på datamaskinen. Emil, ja, du en bra gutt, av og til. Ja, det gjør vi bra. Mannen i brønnen skal vi passe oss for. Det sier alle voksne.
her, unger! Dere skal bade før gjestene kommer! Ungene på Kattull skal ingen kunne kalle for møkkasabber! Akk, akk. Snart har vi huset fullt av gjester. Du må hjelpe oss å stelle oss til badet. Du må legge på ved også, ellers kan ikke vannet bli varmt. Du må legge på ved også, ellers kan ikke vannet bli varmt. Nei, vannet er brennhett. Vi vil ha lunkent vann. Min hest som jeg fikk av Alf. Nå skal vi hente vann. Hjelp meg å sveive opp bøtta. Hold takten med den store tasten på datamaskinen. Emil, ja, du er en bra gutt, av og til. Ja, det gjør vi bra. Nei, vannet er brennhett. Vi vil ha lunkent vann. Kurvmaker kan da. Født på mandag. Døpt på tirsdag. Gift på onsdag. Syk på torsdag. Vær på fredag. Død på lørdag. Begravd på søndag. Der stod Amanda med sorg for herr Kanda. Vil du være finne, knut eller kokk? Finne? Finne skiter inne. Hva skal vi gjøre? Ta katten og kjøre. Hva skal vi leke? Ta katten og steke. Vil du være finne, knut eller kokk? Kurvmaker kan da. Tenke seg til at alle liker pølsene mine så godt. Håper bare at det blir nok. Snøballkrig, hurra! Sikt med piltastene og skyt med den store tasten. Bruk nedover pilen for å dukke. Pass på så du ikke blir truffet. Og det gjelder å treffe lærerinnen.
Ja, det var mye snø den dagen. Alfred Gårdsgutt hadde kjørt med snøplogen om morgenen, og Lina, hun som var tjenestejente på Katthult, hadde feid trammen ordentlig godt for at ikke gjestene skulle få for mye snø i skoene. Endelig kommer det. Nå blir det fest. Det her tror jeg blir morsomt. Ja, det får vi virkelig håpe, så dyrt som det er med fine selskaper. Dyrt? Nei, det får ikke hjelpe. Vi har jo vært bitt bort overalt, så nå er det sannelig vår tur. Tenk så glad som presten er i sausen du har til kalvesteken. Ja, men så er det mye fløte i også. Lærerinnen har ikke slede, hun må bruke spark. Jeg undrer som en friser. I dag skal jeg prøve å la være å gjøre et eneste spill. Bakte jorda, nippetippen, bakte jorda jeg. Bakte jorda av en fikk og feil. Og jo visst ble det morsomt, men også et litt uvanlig selskap. Og det var takket være lærerinnen. Hun var ung og munter og flink til å finne på ting. Og da alle hadde drukket velkomstkaffen, og ikke hadde noe mer å ta seg til enn å sitte og vente på maten skulle vise seg, da sa lærerinnen. Nei, nå synes jeg vi skal gå ut og ha snøballkrig, dere. Snøballkrig? Hva er noe det for galskap? Ja!
det ingen av foreldrene som vil være med? Vi da ikke gærne heller. Men Lina var passelig gæren til hva som helst. Huff for ståk. Det er synd at jeg skulle ha sånn gikt. Ellers så ville det vært gøy å gå ut i snøen med de unge. Anton, gå straks ut og hent Lina. Hun skal skjære brød nå, ikke kaste snøball. Nei, slik skulle det ikke gå til når kirkevergen Anton Svensen hadde selskap. Ingen la merke til ham. Alle bare hylte og skoglo og skrek. Da holdt Emils far sin sønn i kragen og slengte han inn i snekkeboden. Og med et siste blodtørstig ha-ha-ha, satte han på kroken og overlot Emil til selv å finne ut hva slags spill han hadde gjort denne gangen. Emils mor sto ved komfyren med gryter og kjeler og laget saus til kalvesteken. Og da hun hørte døra gå opp bak seg, trodde hun selvsagt at det var Lina som kom. Men det var ikke Lina som sto der i døra. Hør nå, du Lina, her skal du ikke... Jo, visst var det et spøkelse, med øynene på stilt og et oppsperret gap som det lyste fælt og hvitt i. Men så hun jo hvem det var. Hennes Anton og ingen annen. Voksen mann, gi seg til med snøballkrig som en smågutt. Har du ikke bedre vett? Hør her, vi kan prøve med en av hønene. Hun kan pirke den ut. Vi kan ta en knipetang rundt snøballen, så dra mor i tangen, liksom smeden gjør når han skal trekke ut tenner. Alfred kan ta spettet og bryte vekk snøballen, slik har han fått vekk mange steiner. Far, du kan gå til fjøset, så kan en av kalvene slikke ut snøballen. Hvis vi binder en hyssing rundt snøballen, kan hesten trekke den ut. Far, du kan gå til fjøset, så kan en av kalvene slikke ut. Grisen som vi slaktet til jul, den rekker til mye. Selv synes jeg at røkte pølser er best. Så varmt det blir av bakingen. Anton, han synes at kjøttbollene kan være litt mindre. Så sparer vi kjøttdeigen. Men er kjøttbollene for små, blir de tørre. Det er like godt å male kaffen til kaffetårnet i forveien.
Når selskapet vel i gang, får vi annet å tenke på. Gulrøttene må vi mose til pudding, til kalvesteken. Det alltid en like tung jobb å støte krydder til kjøttbollene. Ida, gå og hent Emil. Nå er det tid for å spise. I mellomtiden satt Emil i snekkerboden. Det var blitt temmelig mørkt nå, så noen tregubbe kunne han ikke spikke seg. Det pleide han jo ellers alltid å gjøre etter sine spill. Far min må ha blitt syk. Han brølte jo så underlig og låste meg inn her, selv om jeg ikke har gjort noe. Han kikket rundt på alle sine tremenn som sto der i trengsel på hyllen. Det var flere hundre nå, og nye ble det unna for unna i samme takt som Emil gjorde spill. Det var folk som gjerne ville kjøpe en og annen tremann av ham. Presten, for eksempel, og en rik frue i Vimmerby var interessert i hele samlingen. Men Emil ville ikke selge. Alfred hadde forresten sagt til ham at han skulle spare på tremennene til han ble stor. «Du kan gi dem til barna dine, hvis du får noen», sa Alfred. «Ja, det får jeg sikkert», sa Emil. Nå sto han der og var riktig glad for tremennene. Lua mi! Jeg kjeder meg. Vil du spille stein, saks og papir med meg? Den der mannen ligner litt på Lina, synes jeg. Den lagde jeg da jeg skulle hjelpe henne med å trekke en tann. Hun turte ikke oppe selv, så jeg måtte hjelpe henne. Men tannen den satt fast. Den lille grisen skal gå på torget. Den lille grisen må hjemme sitte. Den lille grisen får melke og kake. Den lille grisen må stå og titte. Den lille grisen sier nøff, nøff, nøff. Stein uavgjort. Papir, nå vant du. Jaha, den mannen der lagde jeg da jeg lot Ida få se hele Lønneberget. Ifra flaggstangen hadde hun så fin utsikt, men far han ble jo rasende. Jeg vil ha mat, sa Tommeltott, og på et fat sa Slikkepott. Fra mammas spiskammers, sa Langemann. Nei, det går ikke an, sa Gullebrand, for lille Vicky Virre bare sladrer. Tommeltott, Slikkepott, Langemann. Emil, du kan komme ut nå, vi skal spise. Ja, så sannelig det var det. Mat så du kunne spise deg fordervet. Først stort koldtbord med mange sorter sild og pølser og sylt og omeletter og andre godsaker. Og så kalvestek med poteter og fløtesaus. Og til slutt ostekake med kirsebærsyltetøy og krem. Prestefruen skulle ta først på alle fester. Det gjorde hun nå også. Men så forsynte de andre lønnebergboerne seg fra bordet som en flokk sultne kråker. Etterpå satt de der, mett og stille og orket nesten ikke snakke med hverandre. Takk for maten. Kom i hu. Midt i maten sto ei ku. Almas pølse er nok den beste i hele Småland. Mat til Guds gutter, det får du. Og får du ikke, så slår du. Røyka ål er jo men det beste et selskap kan by på. Skal det være litt mer? Nei, takk! Åh! Åh!
Nei, jøsses. Det er ikke hver dag man kommer i et slik kalas. Mat i overflod er ikke bra for helsen. Oi, oi, oi. Jeg får ikke ned en bit til. God mat blir i godt humør. Og ostekake med krem og syltetøy. Ja, det må da være det beste som finnes. Sillesalat spiser jeg ikke. Den er så ufordøyelig. Åh, hun lager god mat, hun, Alma. Unnskyld det. Man kan si hva man vil om selskapene på Kattut, men gjerrig med godsaker, det er det ikke. Jeg tror jammen kalveleveren er krydret både med nellik og enebær. I denne puddingen er nok både mannagryn og bringebær. Kjøttbollene på Kattult er akkurat passe runde, passe brun. Saus skal det være til puddingen med sitron i. Vi kan ikke bare sitte her. La oss leke leker. Nå må alle være med. Det er bra at foreldre leker med barna sine. Ja, det er rent ut sagt nødvendig. Og hun fikk dem virkelig med på dans rundt treet. Og jomfruen går i dansen med røde gullbånd. Og jomfruen går i dansen med røde gullbånd. Hun vinner rundt om sin kjæreste sarn. Hun vinner rundt om sin kjæreste sarn. Og enda mer livat skulle det bli. For da alle hadde danset seg trøtte, så fant lærerinnen på at nå skulle de leke sitteleker, mens de hvilte seg. Hun kunne en som var så morsom, sa hun. Jeg dro til byen og skaffet meg kjærest, hette den. Og nå skulle jammen alle lære hvordan den leken var. Lina skjønte ikke hva dette skulle bli til, men hun fniste og satte seg på stolen som hun hadde fått beskjed om. Si nå dette. Jeg dro til byen og skaffet meg kjærest. Jeg dro til byen og skaffet meg kjæreste. Lærerinnen hadde funnet en gammel skinnlue som hun trakk nedover øynene på Lina. Det var for at Lina ikke skulle se noen ting. Jaså, du har vært i byen og skaffet deg kjærest, du. Og så pekte hun på presten. Tenk at hun turte. Er det den? Og så skal jeg vite det, ja. Du skal svare ja eller nei. Jeg peker nå på alle i tur og orden, og en av dem må du si ja til. Er det den? Og Lina bet på med en gang og sa ja i sin uforstand. Da tok lærerinnen lua av henne og sa at nå måtte hun gå og kysse Kråkerund. Aldri i livet! Ja, da må du betale 10 øre i pant for å slippe, for slik er denne leken. Å, huffa
av meg. Men alle I selskapet syntes det var en morsom lek. Nå ville de absolutt se Lina kysse Kråkerund. Ja, for hun hadde jo ingen tiering å kjøpe seg fri med. Og hun leverte kysset med sånn fart at ingen fikk noen ordentlig glede av det, aller minst Kråkerund. Men da det ble prestens tur, da grøsset faren til Emil. Dette gikk da likevel for vidt. Men han tok bare hånden hennes og kysset den høflig og fint, så moren til Emil kjente seg nesten som en dronning. Og så var det Kråkerund som fikk skinnlua over øynene. Jeg dro til byen og fikk meg en kjærest. Akk, akk, akk. Dette her nok ingen lek for faren vår. Nei, hvis du kysser en frosk, så kan du bli til en prins. Hvis du kysser en prins, blir han til en frosk. Det den? Nei. Det den? Nei. Det den? Nei. Men jeg tror folk har blitt alldeles gale. Jaha, ja. Det den? Ja. Ja, nå betaler jeg nok hva som helst for å få slippe. Det var ekkelt sagt. For selv en nok så stygg og litt for tykk prestefrue blir lei seg når noen sier noe sånt. Lærerinnen ble nok også lei seg da hun hørte hva Kråkerund sa til prestefrua. Men hun prøvde å late som om det bare var bra med frikjøp. Kjære Kråkerud, du tenker på det gamle fattigstua, skjønner jeg. Jeg håper at flere betaler pant, for da får vi inn penger til litt snus og kaffe til dem. Til slutt ble det Emils tur til å få skinnlua over øynene. Jeg dro til byen og skaffet meg kjæreste. Jeg har da aldri hørt på maken. Er det sånn tulleball dere holder på med på skolen? det den? Nei. Lærerinna selv skal bare stå der, jo. Jaha. Og hva skal nå skje? Det den? Nei. Det den? Nei. Nei, tenke seg til kyssefest på Kattult, og det noe spesielt. Det mangler bare at han der Emil skal stille stammen noe, han også. Den ugangsk. Det den? Ja. Prestefrua som kjæreste til han, det syntes de vel var for ille. Forresten, syntes det kanskje at hun ikke dugde som kjæreste til noen? Det mente hun vi selv også, ettersom hun satt der alldeles røde fjes og så ut som hun skammet seg. Stakkars Emil, har du ikke 10 år så du kan kjøpe deg fri fra meg? Jo, det har jeg vel, men her skal det ikke bli noe frikjøp. Men Emil satt der han satt. Han så vennlig på prestefrua, rett I øynene. Så la han med ett armene rundt halsen hennes og kysset henne skikkelig 8 ganger på rad. Ikke noe kussel. Ta det første, så tar jeg det. Hysj nå da, det ikke noe le av. Det var da liksom hjertevarmt gjort av deg, Emil. Du en
bra gutt, du. Av og til. Visst han det. Den beste I hele Lønneberget. Nå var han så glad at han kunne ha hoppet I taket. Ikke for at prestefrua roste ham, men for det som far hans hadde sagt. Tenk far hans syntes at han, Emil, var flink. Tenk at han syns det for en gangs skyld. Men nå var det sent på kvelden. Selskapet var slutt, og presten stemte I den vanlige salmen, den som de alltid sang I Lønneberget når det var på tide å kjøre hjem. Så går en dag ifra vår tid, og kommer aldri mer, og ender natt med Herrens fred. Det hadde sluttet å snø, og da sleene en etter en med klingende bjelle kjørte ned Katthultbakken, var det klar, fin vinterkveld og godt føre. Alfred og Emil sto ute på tunet og så at alle ga seg I vei. Sist dro presten og prestefrua. Det liksom litt uvanlig å kysse prestefruer, men nå jeg gjort det I alle fall. Men 8 ganger? Var det nødvendig? Hvem vet, kanskje jeg aldri skal få kysse en prestefru mer I hele mitt liv. Og man skal prøve på alt som her. Ja, kanskje det. Neste morgen gikk Emil til snekkerboden. Han kikket på alle sine tregubber, for han var jo så glad I dem. Han husket hva Alfred hadde sagt om barna som han en gang kanskje skulle få. Og med kniven risset han inn I planka sin siste vilje. Mine kjære barn, tre menn her skal dere ha til minne om eders fader, Emil Svensson, Katthult, Lønneberget. Ikke noe knussel, sa Emil da han kysset prestefrua.